Det som skjer nå, at det er at jeg får stor inntrykk av alle vi skal dra på ferie sammen med. Hallo! Hallo! Du har sørget for å kjøpe med nok dressing, så du har med til meg også. Ja, ja. Jeg har aldri vært i Syden, så dette blir innmari spennende. Det alle andre rundt meg har pratet om i alle år. Nå er det min tur. Dette vil jeg ikke. Hvis han får noe kutta. Ja, det var smart, mutter'n. Dette er jo noe jeg har teknisk høyskole for å få opp. Yngve? Hva er de der da? En kakkelakk. Å, gosh! Å, fitti! Du drept den. Herre kakkelakk er Yngve! Akkurat nå så forbereder jeg meg frem til vennene mine kommer. Vegard? Ja. Halla, gutta. Halla. Halla, boys. Halla! Den er veldig, veldig høy til den kameraen. Det jeg har lyst til å gjøre, det er å feste, da. Her skal vi inn. All sprit blir du drit av, uansett hvor dritt den smaker, liksom. Sånn. Finne rette stelle, er det noe da? Hva var det hette dit vi skulle da? Er det noen tolik som huser der? Vi skulle ikke bare på Gran Canaria, men vi skulle ned til... Ja, ja, men dette her, det er bare... Hører sang. Landet, det er bare hele... Hvor var det vi skulle, eller sang? Er det noen som huser der? Ja, Las Palmas, ikke? Jo da, der borte, der er det. Der har du Las Palmas. Hvor da? Hvor er det du ser der? Jeg har mistet bagasjen min, som ligger i Oslo, så jeg ble veldig sur. Går det bra? Ranveig sin reaksjon var at hun ble veldig leise. Så tror jeg hun ble litt sint, for det er jo, vi bor i Norge, det burde egentlig ikke skje. Jeg ville at bagasjen min skulle være her nå, og at det er jo ikke, jeg kom ikke hit for å få bagasjen i morgen. Det er dårlig at de skal miste bagasjen. Vi skal bli varme natt dit vi kommer. Fy faen. Dette tør du. Ja. Dette tør du. Ja. Jeg er jo en utadvent kar og liker å vise meg frem og liker å showe, ha det morsomt og kose meg skikkelig. Ja. Og så fra første stund når jeg så det, ja, så tenkte jeg bare, han der, han må jeg møte. Han er jo så bra.